Basil, Bernsteins, kodeteori, klassifisering og ramme. Bernstein var en brittisk lærer som ble professor i sosiolingvistikk. Han vokste opp på østsiden av London og var opptatt av hvordan sosiale strukturer påvirker pedagogisk praksis. Gjennom grunnforskning gjort i Storbritannia fant han at det var ulik språkbruk hos elever fra middelklasse og arbeiderklasse. Ut fra disse funnene så utviklet han teorien om hvordan ulike sosiolingvistiske koder gir klassebestemt språkbruk. Barn fra middelklassen hadde en språkbruk som samsvarte mest med språket i skolen, det formelle språket, brukt av lærerne. Derfor gjorde disse elevene godt i skolen. Denne språkbruken kalte han «elaborated code», mens barna fra arbeiderklassen brukte et språk preget av enkel grammatikk og korte setninger. Denne språkbruken kalte han «restricted code». På norsk, utviklet kode versus begrenset kode. I en tabell så kan vi sammenligne dem på denne måten. Begrenset eller restricted code vil være preget av korte setninger, fattig på ord, lite bruk av begreper, et unyansert språk og mye implisitt i det som ble sagt, altså uuttalt. Mens utviklet kode vil bestå av lange setninger, ha et rikt ordforråd, bruk av mange begreper, nyanser kommer klart fram, og det vil være eksplisitt hva som ble sagt, altså tydelig. Forskjellene mellom de to kodene, de viste Bernstein blant annet gjennom et eksperiment hvor to elevgrupper fra henholdsvis arbeiderklassen og middelklassen skulle sortere forskjellige matvarer. Her tolket arbeiderklassebarna eksperimentsituasjonen som ikke spesialisert og hverdagslig, mens middelklassebarna fortolket den som en slags skolesituasjon og klassifiserte oppgaven sterkere enn en hverdagssituasjon. Mens middelklassebarna var sosialisert slik at de behersket de kulturbestemte spillereglene for relevant oppførsel og tenkemåter i slike sammenhenger, så hadde barna med begrenset kode vanskeligere for å klassifisere innholdet og forstå spillereglene. Bernstein fant derfor at den begrensede språkkoden som arbeiderklassebarna besatt, var preget av kontekstavhengig og konkret tenkning. Mens den utviklede koden til middelklassen, den var mer kontekstuavhengig og abstrakt. Han presiserte her at han forutsatte at barna hadde samme tankekapasitet, og at den forskjellige kodebruken dermed skyldtes miljøpåvirkninger og ikke arv. Det norske samfunnet har kanskje ikke vært like preget av klasseskiller som Storbritannia, men det er gjort lignende funn i Norge som viser ulikheter i språket mellom by og bygd. Kritikere av teorien har blant annet hevdet at Bernstein gjennom dette framstiller elaborated code, altså utviklet kode, som det foretrukne. Men selv sa han på 1990-tallet at restricted code, altså begrenset kode, var noe positivt, fordi den kan gi forståelse av implisitt og taus kunnskap. Med taus kunnskap menes den erfaringsbaserte kunnskapen som elevene har vanskelig for å forklare med ord. Det at Bernstein viser til at restricted code har en underordnet rolle i skolen, kan like gjerne ses på som skolekritikk. I forhold til opplæring av språklige minoriteter, mente han at skolen måtte ta hensyn til elevenes bakgrunn. Nå vil jeg fortsette med å gå fra Bernsteins språkkoder til to andre begrep som han introduserte, som han kalte for klassifisering og ramme. En enkel forklaring på disse to begrepene. Klassifisering, hva skal læres? Det handler om læreplan og struktur i skolen. Ramme, hvordan skal det læres?
Det handler om didaktikken. Bernstein forsket på hvilken rolle skolens organisering og praksis virket inn på elevenes læring. Hva var det som ville virke best? Og her fant han fram til begrepet klassifisering. Klassifisering berører den måten skolekunnskapen er organisert på. Og for det andre, klassifisering handler om den måten opplæringen er organisert på. Det handler altså både om organisering og praksis. Den kan være svak eller sterk. I denne tabellen så kan vi se forskjellen på svak og sterk klassifisering. I en svak klassifisering så vil vi kunne ha en åpen skole, integrert dag, tverrfaglig undervisning, temaorganisert og prosjektarbeid. Mens i en sterk klassifisering, der vil det være en fagdelt skole, klare skiller mellom de enkelte fagene, tradisjonell pedagogisk organisering og en klar struktur. En skole med svak klassifisering. Sterk eller svak klassifisering. En skole med svak klassifisering kaller Bernstein et system preget av integrasjonskode. Her har elever og lærere et stort spekter av muligheter til selv å prege og velge hva som skal læres. Mens en skole med sterk klassifisering blir kalt et system preget av kolleksjonskode. Her vil det være færre muligheter for elever og lærere til å kunne bestemme hva som skal læres. Nå har jeg sagt litt om hva klassifisering går ut på. Det handler om hva skal læres. Mens nå vil jeg gå videre til det Bernstein kaller for ramme. Det handler om hvordan skal det læres. Når Bernstein bruker begrepet ramme, så tenker han på det som berører lærernes og elevenes påvirkningsmuligheter med hensyn til fagenes og opplæringenes lærestoff og innhold, og tempoet i opplæringen. Forskjellen mellom disse kan også forklares i en tabell. I en didaktisk praksis som har svake rammer, så vil lærere og elever ha mye å si når det gjelder valget av innholdet i undervisningen, tempoet i opplæringen, hva som skal tas når og hvor mye som skal gjennomgås. Når det er sterke rammer, da vil alt være bestemt av staten, og elever og lærere de har minimale muligheter til å påvirke innholdet og tempoet i opplæringen. Skolene de befinner seg i praksis et sted mellom disse to ytterlighetene. Utifra de begrepene jeg nå har vært inne på, som klassifisering og rammer, så utledet Bernstein begrepene synlig og usynlig pedagogikk. Og det er satt opp i denne tabellen her. Bernstein mente da at en skole med svak klassifisering pluss svake rammer, de ville gi en usynlig pedagogikk. Altså det ville være vanskelig å få øye på pedagogikken på en sånn skole. Mens en skole med sterk klassifisering pluss sterke rammer vil ha en synlig pedagogikk. Så er spørsmålet, hvilken pedagogikk er bra for hvem? Barn fra hjem med utviklet kode, de kan faktisk profitere på alle metoder, altså alle de fire områdene. Mens barn med begrenset kode helt klart får best utbytte av synlig pedagogikk, altså rute 3. Det vil si en stor grad av både sterk klassifisering og sterke rammer. Til slutt vil jeg ta med et sitat fra synteserapport fra prosjektet Heim og skole,
Samarbeidets forutsetninger, former og kvalitet, skrevet av Janne Pettersen i 2004. En sterk kontroll innebærer mindre mulighet for likeverdig samarbeid, mens en svakere kontroll er en nødvendig, om ikke tilstrekkelig, forutsetning for et likeverdig samarbeid. Om læreren er orientert i retning kolleksjonskode, altså sterk klassifisering og sterke rammer, eller integrasjonskode, svak klassifisering og svake rammer, vil ha betydning for møtet mellom skole og heim. Et viktig spørsmål vil være hvordan lærerens kunnskapskode matcher foreldrenes oppdragelsespraksis.